Pascal, il nome che è? Pascal, il nome. Kuron kamera ne gidiyor? Bu da fail kamera. Yes! Kan du se at det ser jo meg like bra ennå? Yes. Tønkeren på fail. Linsa. Yes da. Det er prøv på nytt. Let's go. Hallo, velkommen tilbake til en ny vlogg på kanalen. Som dere ser, så er jeg med Tobias og Mikkel. Og vi skal siste dagen i... Og sikkert siste vloggen med oss i 2021 nå. Ja, vi skal i hvert fall opp til Tyven. Kjøre en siste dag der for året. Eller for i hvert fall sesongen. Det er kokvarmt ute. Vi har... Tatt på ull. Vi har tatt på ull. Det. Ja, du! Vi er sikkert en bra dag i Tryvann. Vi gleder oss. Faen, så du skriker i øret mitt, ass. Sorry, det var litt høyt. Ja. Se meg oppe der, da. Vi skal få henge med dit et. Tror det blir bra. Varmt ute. Slush. Jumps. Rails. Boxes. Drinks. Let's go. Drinks? Master shots. Ja. Let's go. Pengar naskis från mig. Fick din tjej att falla bara med det. Du kan få smaka på lilla baby, det är okej. Ingen lek för din mamma fälla tåg. 12-12, sommarröst, vinter och vår. Om du vill lita mig, hjälp och se som jag står. Gå mot fem längs på bord, siktar upp mot inga lågor. Jag kan vara snäll, ey, jag kan vara annat. Jag blir med om du snackar om min branka. Hon kom till mig, ey, fick henne falla. Men tro mig inte bara för labba. Sakta mörda fucking beats. Skicka kassar utav skit. Jag är redo att sitta tid. Snacka skit jag tar i liv. Jag bestämde mina kliv. Skicka igen nu du kan gris. Bola ner dem vilken fisk. Han rullar stol, ja det var trist. Tro mig jag ska casha mesha som min första bil. Jag har pengar i folk knack och snart det är från streams. Sitter med en bryt som tycker jag är fucking fin. Ja, men da bare drar jeg hjemme, så sier dere ifra når dere skal bli hentet. Ja. Vi snakker til vi her. Oi. Faen, det er G da. Stemningsrapport, gutta. Varmt. Ganske slush i føret. Ikke noe mer å si. Ja, i hvert fall. Varmt, godt, slush. Godt føret, god fart faktisk. Så stemningen er her. Men skal jeg bare gå ut? Ja. Ok. I dag er det onsdag. Noen dager etter, eller mange dager etter vi har stått på ski. Nå skal jeg gå med Mikkel. Spille bordtennis. Så det blir artig. Jeg skulle ha med kamerastativen jeg tenkte på. Ja, jeg får bare Mikkel til å hente. Nå skal Mikkel kaste søpla. Så vi får se hvordan det går. Langs og venstre. Ja. Grøn. Benna. Oi, den var full. Ok, er du klar? Ja. Ja. Den kjapp, oi. Ja. Ok. Mikkel! Oi, enda mer. Ja, kast. Ja. Du får rydde opp... Det driter jo bråk,
Oi, her låter vi. Her låter vi, ass. Ja, jeg skal rydde opp søpla. Det er jo stappfullt her. Kul luva. Takk. Hvem sine briller er det? Takk. Hvem sine briller er det? Takk. Au, ok, det er din. Ok, hva du skal gjøre? Skyte midt i mellom, inn i hølet. Forsøk 2. Forsøk 3. Altså... Ja, man ser meg som ikke. Mikkel, det er helt vildt! Let's go, my G!